Ikke alle kan være Jamie Oliver eller Gordon Ramsay. Men det nærmer seg jul, og maten er viktig. For en idrettsutøver så er det viktig med sunn mat, men nå som det jul, så er det også viktig med god mat. Her har jeg laget et diagram. Disse sirklene representerer julemat og sunn mat, og der de møtes i midten, er det gyllene måltid. Ta et bilde av ditt gyllene måltid, post det på Instagram med hashtag Jonas Julekonk, og delta i konkurransen du også. Lykke til!